Andre time. Det er vel bare å kjøre på. Nå skal vi bare se litt på verktøy, og så skal vi gjøre et DNS-oppslag på den tungvinte måten. Og så skal vi installere litt, og så er timen sikkert ferdig. Plutselig. Men som sagt, les læreboka, eller en eller annen god ressurs om DNS. Det er viktig å kunne. Verktøy. Dere har sett meg bruke DIGG mange ganger. DIGG er standarden. Og DIGG, det kan du bruke til å spørre etter IP-adresse, eller gjøre reversoppslag. Og den formen som er listet opp øverst her, så står det altså kommandoen DIGG, og så står det en alfakrøll, og så står det server. Det er hvis du skal spørre en spesifik server om et eller annet. Hvis du bare skal spørre standardoppsettet, så kan du utelate alfakrøllserver. Så det blir altså DIGG, og så et fully qualified domain name, for eksempel db.no, og så typen du er ute etter. Hvis du utelater type, så er det A som er standard. Da ber du altså om en IP-oppføring. Hvis du vil gjøre reversoppslaget, så er oppsettet akkurat det samme, men du har minus X for å fortelle at det er revers. Og så må du selvfølgelig oppgi en IP-adresse i stedet for fully qualified domain name. Og nok en gang, hvis du har tenkt å bare spørre standardoppsettet som er på serveren din, så trenger du ikke angi hvilken server du skal spørre. Og dette skal vi selvfølgelig vise mange ganger, så bare slapp av. Sammen med en pakke som vi installerer, spørsmål. Ja, de ser jo at vår server tar kontakt. Men, det er et bra spørsmål. Jeg skal vise det etterpå. Hvis det er noen i nærheten av oss som kan gi oss svaret uten å spørre de som egentlig vet svaret, så gjør vi ikke det. For ting mellomlagres her, så det er det vi kommer tilbake til. Så det er ikke gitt. Første gangen, aller første gangen vi spør om noe, så vil de vi vil ha svaret fra for å vite at vi har spurt. Neste gang så bruker vi sannsynligvis et mellomlagret svar, og de vet ingenting. Og stort sett så er ting mellomlagret for at det skal gå fort. Ja. DNSQ og DNSIP. DNSQ, det går da den vanlige veien, fully qualified domain name, og så kommer typen først, og så serveren sist. DNSQ, den kommer med pakka DJB-DNS, altså han Bernstein sin pakke. Så den der er det ikke mange som bruker. Og det samme med DNS-IP, den er det heller ikke mange som bruker. Og DNS-name er det heller ikke mange som bruker. Så essensen er DIGG. Det er det alle bruker på Linux. På Windows så har du et program som heter NS-lookup, som fungerer likedan. Så hvis du sitter i PowerShell eller i Command, så kan du bare skrive NS-lookup og så få opp det samme. Jeg bare ser om jeg var tom for strøm på den her også. Nei, ikke enda. Så, for å hoppe tilbake her. DIGG, det er altså interaktive verktøy som du bruker på klienten. Jeg sa vel ikke det så veldig tydelig, men det her er jo nok en klient-tjeneprotokoll. Altså det sitter en eller annen datamaskin, klienten, eller et program på datamaskina, e-postprogrammet eller nettleseren, og spør serveren for å få tak i IP-adressen og bruker DNS. Så de verktøyene her, det er interaktive klientverktøy. Du sitter altså på en datamaskin, og så, som bruker så gjør du spørringene direkte. De vi skal bruke tid på, er jo å sette opp serveren selv. Altså en tjener som svarer. Det å bruke det på kommandolinja for å spørre, det er ikke så viktig egentlig. Den aller største av det her er den som heter Bind. Den er verdensdominerende så det holder. Den finner du overalt. Og selve programmet heter Named. Name Daemon. Så bare vær klar over det. Dere installerer Bind, men det som driver og kjører, det er Named. Så den skal vi bli kjent med. Og den er standarden, så hvis du for eksempel ber noen om å sende deg
zonedataene for serveren, for et domene, for en zone i DNS, så vil du som regel få det i formatet til bind. Du får tilsendt, så du kan bruke det rått. Men vi skal i tillegg til å bli kjent med bind, så skal vi bli kjent med de verktøyene som er del av pakka DJB DNS, Daniel J. Bernstein sin DNS-implementasjon. Altså samme fyren som har lagd Qmail. Hva mer har han lagd for oss? Ja. Vi skal bruke de der to. Vi skal bruke TinyDNS og DNS Cache. Vi skal hoppe over den der AXFR DNS. Og jeg skal forklare hva de forskjellige gjør. Så DNS Cache, det er en mellomlagrende navnekjenner. Det betyr at den bare går ut i verden og spør for oss, og så lagrer den svaret. Det betyr at du kan sette opp DNS Cache i din bedrift. Tenk deg at du har en bedrift med mange ansatte, så setter du opp DNS Cache lokalt, og alle dine ansatte, alle dine datamaskiner, spør DNS Cache, som går ut i verden og får svaret, lagrer svaret lokalt, og gir de tilbake til dine maskiner. Neste gang dine maskiner kommer og spør DNS Cache, så har jo DNS Cache allerede lagret det, og du får svaret på ett millisekund. Eller mindre. Du får svaret med en gang. Det er en såkalt mellomlagrende navnekjenner. Og den, hvis du spør den der om, den vet ingenting om seg selv da. Du kan ikke spørre den, den svarer bare på andre sine data. Hvis du har ansvaret for din egen zone, sånn som vi har snakket om at himolde.no har, at vi har ansvaret for den, og du skal svare andre som spør hva er IP-adressen til home.himolde.no, da må du sette opp en autoritativ navnekjenner, TinyDNS. Så TinyDNS, den gjør kun én ting. Den svarer på den zona som den har ansvaret for. Så spør du den om et eller annet som ligger under himmelde.no, så svarer den på det, for det er den den har ansvaret for, er autoritativ for. Spør du den navnekjennen som da vi setter opp for mit.edu, som den ikke har ansvaret for, så avviser den det. For den vet ingenting om det. Så det, de her to er eksempler på to klasser av navnekjennere. En autoritativ navnekjenner som svarer kun på det den zonen den ansvarer for, eller en mellomlagrende, iterativ, eller rekursiv om du vil, navnekjenner som svarer på hele verden. Men den vet egentlig ingenting selv. Det den gjør er at den går ut og spør på vegne av deg, og så lagrer den det lokalt. Så to klasser, autoritativ, mellomlagrende. Og den mellomlagrende er da en iterativ navnekjenner, fordi at den går ut og spør på vegne av oss. Jeg skal vise hvordan det funker etterpå. Den her er AXFR DNS. Den gjør det som kalles zoneoverføring, og det skal vi ikke bruke noe energi på. Men du kan fordele ansvaret for en zone på forskjellige navnekjennere, og da vil det være sånn at det er én, jo, det her kan vi godt si, det vil være én navnekjenner som er master, som inneholder zonens originaldata, og så kan det spres ut til det som kalles slaver. Det kan være mange. Det kalles en zoneoverføring når zona overføres fra masteren til slaven. Og den protokollen kalles ofte AXFR. Så derfor så har du AXFR DNS. Vi skal bruke de tre øverste. Og vi skal innom alle tre. Vi skal få det til å virke. Og vi skal huske så mye at det går an å forklare noen hvordan det fungerer, men ikke huske hver eneste bitte lille detalj. Det finnes mye annet der ute av DNS-kjennere, så den rosa teksten der er en lenke helt sikkert til en Wikipedia-artikkel, så det kan dere klikke på hvis dere har lyst til å se. Da var vi ferdige. Da er det på tide å gjøre litt eksempler for å få litt forståelse ut av det her. Så la oss begynne med vår favoritt dagblad.no. Jeg har ikke tid til å lese det lenger, og det har blitt dårlig avis, men uansett. Hvis vi bare skal ha svaret, så skriver vi jo bare digg, og så domennavnet. Så får vi opp masse, masse, masse nedover. Og så er det litt vanskelig å se, men vi kan lese at der er question, det var det vi spurte, DB,
og A, det var typen vi spurte om. Og så kommer svaret. DB.h, inn A, og der er IP-adressen. Og så står det en del andre ting nedover her også. Hvem er det som har ansvaret for scenen? For Sona, det er jo NS. Så du ser at Dagbladet opererer med to navnekjennere. Og for å hjelpe oss litt til, så gir den oss enda litt mer ekstra informasjon. Grunnen til at den gir oss alt det her, det er fordi at det er programmer skal kunne bruke det videre etterpå. Men det eneste som egentlig var svaret, var den der. Så for å gjøre det tydeligere, så skal vi hive på en A. Da spør vi etter A. Da fikk vi opp A der. Skal vi se om de har en IP versjon 4 oppføring? Nope. Unnskyld, IP versjon 6. 4A, det hadde de ikke. Og det er ganske typisk. Vi trenger IP versjon 6 i går, men det er nesten ingen som har implementert det. Veldig, veldig få. Har de en e-postkjenner? Det har de gitt. De har faktisk satt opp 4 forskjellige her, som de bruker. Og du ser de har forskjellig prioritet. Og sånn er det ofte at det kan være mer enn ett svar. Så hvis vi ser på den her, så ser du altså at det er en MX-oppføring. Den har en prioritet. Jo lavere tall, jo viktigere. Så de har 2 stykk som er likt prioritert. Mail Gateway 1 og 2 sannsynligvis står det for. Og så har de 2 og 3 som fallback. Hvis begge de der 2 går ned, eller ikke klarer å svare, så har de 2 til som du kan prøve. Og det her gjør jo at det er relativt redundant. Skal vi se. NS-oppføring, den så vi jo i stad. Men vi kan jo spørre eksplisitt. Når vi spør etter NS, så får vi eksplisitt svar, og vi får svaret som da er domenenavnet til den navnekjenneren som svarer på spørsmål om db.no. Tror dere har en tekstoppføring? Ja, det har de helt sikkert. Et eller annet. Nei, overraskende. Det hadde de ikke. Bare for å vise hvordan det ser ut, så kan vi jo... Vi husker når vi så på himolde.no tidligere, så hadde de en sånn Google-oppføring. Den der, teksten der. Og hva er funksjonen til den der tekstoppføringen? Jo, det er lagt inn bare for Google sin del. Så en tekstoppføring, det kan være hva som helst. Det er informasjon som man legger inn i DNS, fordi at det er praktisk å ha det i DNS. Det har ingenting med DNS-protokollen å gjøre som sånn. Ja, da har vi spurt om nok. Vi kan ta SOA som siste ting. Skal jeg ta pluss short. Det første du ser her, det er navnet på navnekjenneren. Det neste du ser, det er e-postadressen til han som har ansvaret for å vedlikeholde det her. Og dere ser en liten rar ting, at det ene punktummet skal gjøres til en alfakrøll. Men det er faktisk en e-postadresse ment som. Og så er det noe som ser ut som datoen til sonen, men det er faktisk et løpenummer. Og det er en standard å bruke datoen. Så ser dere der, det var i september 23. Og så kommer det 13 bak der. Og det er ikke timer eller noe sånt, men det er versjon 13 den dagen. Så ut fra det her så kan vi si at db.no, de oppdaterte sona si siste gang, 23. september, og de gjorde det mange ganger den dagen. De der vel og redigerte et eller annet. Det løpenummeret der må alltid øke. Hvis du gjør en endring i sona di, så må det nummeret bli større. Og der er altså 2 varianter. Det ene er å bare ha et løpenummer som starter på 1, 2, 3, 4, og så 1000, 1001, 1002 og så videre. Eller bruke det datoformatet med år, måned, dag, og så løpenummer fra 00 til 9999. Så det vil dere se nesten overalt. Jeg tror det datoformatet er det vanligste nå til dags, men vi kan jo se hva Google bruker på sine ting. De gjør også det. Og vi ser at de endret sist i januar. 8. januar så var de endret inn og endret sin zone og la til et eller annet.
Du vet ikke hva det gjorde, men du vet at det var da han var sist inne. Og her er akkurat det samme, navnekjenneren og e-postadressen er da dsnadmin@google.com. Og så er det noen andre tall bak her som vi kommer tilbake til senere, som styrer litt hvordan ting oppfører seg. På domeneshop.no eller på et... De har løpenummer. Og så løper det nummeret på en rar måte, for så mange ganger har de ikke redigert. Nei. Hvis jeg kan gjette, så kan det tenkes at det der er 2014. Nei. Nei, jeg gir opp. Whatever. Det gikk opp. Går ikke opp uansett. Jo. Skal vi se. Hva heter det nå? Hva er det der igjen nå? Nei, ikke Java. Hvordan går det motsatt vei da? Det er alltid så irriterende. Vi tar det etterpå. Vi tar det i pausen. Jeg bare lurer på om det kan være timestamp. Rett og slett siden 1970. Antall millisekunder siden 1970. Det kan vi jo sjekke etterpå. Gir opp. Det er noen sånne triks som man bare ikke husker. Man vet hvordan det gjøres, men så husker man det ikke. Men det kunne vært det. Men nå har vi på en måte brukt digg litt grann. Det vi ikke har brukt å sette så mye på, det er hvem som har svart. Men det står helt nederst. Så hvis vi slår opp på DB igjen, så ser vi helt nederst her nede. Her står det, det er den serveren vi har spurt. Helt nederst her, så står det 158.38.68.10 på port 53. Port 53 er forresten DNS, hvis dere lurte. Og det der, det er en såkalt mellomlagrende rekursiv navnekjenner som opereres av Høgskolen i Molde. Og når jeg satt opp maskinene deres, så ble jeg tvunget til å legge det inn, og det ligger da vanligvis her. I en fil som heter etc-resolve-conf. Altså jeg må jo fortelle datamaskina hvilken navnekjenner den skal bruke. Hvis ikke så vet den jo ikke hva den skal gjøre. Et eller annet sted må den jo starte. Så her, de her to er høyskolen sine. Vi kan gjøre et reversoppslag og se hva de heter for noe rart. Ulke, himolde.no heter den ene. Og den andre heter vel Hyse da. Hvis vi skal være, vi prøver Hyse og Ulke, heter de to. Fiskenavn også, veldig glad i det. Vi har jo Harr og Sei og mye rart. Men det er også navnekjennere, to stykk, som står på Høgskolen i Molde, fordi at alle navneoppslag skal gå innom de og gi svar kjemperaskt. Da lagres det der. Men hvis du ikke har din egen navnekjenner, så skal du vanligvis bruke den som internettleverandøren din sier at du skal bruke. Så når du sitter hjemme på hybelen eller et eller annet, og så kobler du deg opp med hvem det er som leverer linja di, så skjer jo det ved DHCP. Dynamic Host Configuration Protocol. Så den gir deg en IP-adresse, og den forteller deg hvilken navnekjenner du skal spørre. Og det skjer uten at du vet om det, og derfor så bryr du deg aldri om det. Men hvis du har lyst til å sjekke om du nå bruker NS-lookup eller noe annet, så har Google vært så snill at de har satt opp en navnekjenner som har en IP-adresse som er veldig lett å huske. 8888. Så den kan du alltid spørre. For eksempel hvis du ikke aner hva en navnekjenner er. Da svarer du, det der er Google sin. Og du ser at den er jo selvfølgelig distribuert utover hele verden, så den er veldig rask og fin. Så hver gang jeg lurer på noe jeg ikke vet hva navnekjenner jeg skal bruke,
så klarer jeg å huske 8888. Det er veldig praktisk. Hvis du lurer på i Windows hva som er satt opp som navnekjenneren din, så skal det av og til stå her. Jeg legger merke til at jeg sa av og til, bare for å ta høyde for at den ikke dukket opp. Akkurat nå så ser jeg den ikke. Jeg hadde forventet at den dukket opp i den øverste biten her oppe. Du har gatewayen din, ikke sant? Og du har IP-adressen din, og du har subnettet ditt. Men jeg ser ikke hva som er satt inn som DNS. Det er mulig du må inn i det grafiske grensesnittet da, for å se det. Men det er i hvert fall informasjon som har kommet over DHCP. Ja, kanskje. Vi er så heldige at vi får det frem da. Se der, ja. Tusen takk. Kan ikke alt på... Så her ser vi de som blir brukt på det her nettet. For nå er jeg på det trådløse nettet, så der ser du at det er andre IP-adresser enn det som var når jeg var på LP161, som var lab-nettet. For da hadde jeg 138.68.12. Jeg har nok en viss anelse om at de to IP-adressene faktisk er samme server da. Men fordi at du er på forskjellig nett, så har du forskjellig IP-adresser på de to serverne. Du hadde ikke trengt å ha det. Men uansett, dette er informasjon som du kan finne. ipconfig/all. Veldig bra. Så da mangler du bare en ting, og det er å gjøre et navnomslag fra toppen av treet vårt, og helt ned til dagbladet.no. Og da skal vi slå på digg, og så skal vi slå av det som er recursive. Det er en opsjon som sier fra at den ikke skal være rekursiv. Den vanlige oppførselen til digg er at den gjør mange oppslag for deg og finner det ut. Eller den ber, nå skal jeg være litt nøye med praten her, at digg ber navnekjeneren om å gjøre jobben for deg. Men hvis du sier at den ikke skal være rekursiv, så må vi gjøre hele jobben selv og gå nedover. Og da må vi starte på toppen. Og da må vi spørre en eller annen IP-adresse. Og ikke rekursiv. Og så er spørsmålet, hvordan finner vi da toppen der oppe? Hvis vi er så heldige at vi har installert DNS cache, for eksempel, så ligger det. Hvis vi har installert bind, så ligger det der. Hvis ikke, så kan du selvfølgelig google på det, og så tror jeg at for moroskyld, nei, for å gjøre det enkelt for oss, så la jeg det inn i obliggen også. Så akkurat nå skal jeg hente den derfra. En av de 13. Så akkurat den IP-adressen der, den la jeg der. Så hva skjer nå? Nå spør jeg toppen av treet, så sier jeg, vær så snill og gi meg IP-adressen for db.no. Men det vil den ikke gi meg, fordi at den øverste der, den har bare ansvaret for toppnivådomenene. Så det den vil svare meg, det er hvem som har ansvaret for .no. Så la oss se her nå. Jeg kan hive på en A bare for å gjøre det eksplisitt. Sånn da, ja. Bare punktum for mye der. Så ser dere hva han svarer. For db.no inn A? Nei, ingenting. Det er ikke noe her nede. Der er spørsmålet vårt. Men den er snill og sier at de som har ansvaret for NO, toppnivådomene, det er 6 servere. Du kan spørre en av de. Og da er det tilfeldig hvilken du velger. Sånn er det alltid. I sted så valgte jeg da en av de 13 IP-adressene. Nå velger jeg en av de her. Jeg kan velge å ta domenenavnet, eller jeg kan gå ned hit nede, hvor jeg ser at de allerede har vært snill og forteller meg det. Og det er fordi at de vet at jeg trenger det. De vet at det er neste gang så trenger jeg den informasjonen, så nå kan jeg ta, ja, vi skal ta not, eller not, kanskje. Nei, her står det njet, ja, så det er nok not, ikke. De er morsomme da. X, Y og Z, og så not og njet.
Nølehumor. Jeg vet ikke om det er noe bedre enn de her fiskeslagene som vi har på høyskolen. Ok, så nå prøver vi igjen. Nå spør vi altså en navnetjener som har ansvaret for punktum.no. Vær så snill og gi meg IP-adressen for db.no. Men det vil han noen gang ikke gjøre, men han vil fortelle meg hvem som har ansvaret for db.no. Og da ser vi at ja, den som har ansvaret, det er faktisk en server som ikke engang ligger på db.no sitt domene. Ja, skal vi ta den der da? Og den navnekjenneren som vi spør nå, egentlig så burde jeg, hvis jeg skulle gjort det her helt riktig nå, så burde jeg også gjort et nytt DNS-oppslag fra toppen for å finne IP-adressen til den navnekjenneren her. Egentlig. For den her vet jeg jo ikke IP-adressen til. Men akkurat nå så konsentrerer jeg meg om DB, så det ikke blir så veldig. Men du kan fort havne veldig langt ut på, det blir en veldig lang prosess, for du må sjekke IP-adressen til den der også. Alt det her gjør jo da verktøyet for oss uten at vi tenker oss om. Men nå spør jeg den navnekjenneren, og den navnekjenneren den er faktisk ansvarlig for den zonen her. Så den vil da gi meg et svar. Ta-ta! Det gjorde den gitt. Jeg lurer på om vi skal sjekke DAB-VG i full fart. Skal vi se. Clear. Jeg bare lurer. Nei, den har vel samme oppsett i den nå, skal vi se. Ja, samme oppsett. Det jeg var ute etter var bare å sjekke om noen av de her var satt opp sånn at de pekte videre til noe nytt. For veldig, veldig store servere så gjør de gjerne det. De peker videre til Store Internasjonal Content Delivery Network, CDN, som dere kanskje har sett av og til i nettadresser. Så jeg lurer på om vi skal prøve for moros skyld. Ja, vi kan ha, skal vi se. Ja, vi kan bare ta det eksempelet som er i blæreboka da. Jeg tenkte egentlig jeg skulle ta noe annet, men og så skal jeg ta bort den der. Hvis du tar et oppslag på toyota.com, så får du et videre oppslag. Der må jeg gå. Det var så mye svar der, ja. Skal vi se. Pluss short da. Får vi noe litt mer lesbart da. Da får vi bare IP-adressen, og det var ikke det jeg ville ha. Skal vi se. Sånn da. Nei. Se her, ja. Da har de endret eksempelet. Hvis dere prøver læreboka, så tror jeg det er toyota.com de bruker. Og det er vel litt annerledes enn det var sist. For da var den toyota.com et CNAME til et eller annet. Jeg mener det. Vi kan nå se fort. Se den som finner ut først. Eller brukte de noe annet som et eksempel? Toyota, Toyota, Toyota. De har HP her i alle fall. De har Ford. Ja, nei, på Toyota så har de en CNAME tidligere. Men kanskje nå, vet du, min feil. Hvis vi er sånn som det her, og så tar vi en digg på www.toyota.com. Da får vi det. Supert. Ser dere her? Dette er typisk oppsett at en CNAME til da et edgesuit.net som har det domenenavnet som del av sitt domenenavn igjen, bare for å fortelle at det tilhører det, og så videre, og så videre. Som igjen er et CNAME til Akamai. Akamai, da. Ok. Og Akamai, det er det mest kjente content delivery networket som finnes. Det er det største. Overalt i verden. Og det gir deg, har du en stor nettside som du skal ha masse trafikk på, som du skal nå hele verden, så betaler du de gutta der, eller jentene, det vet jeg ikke, for å gjøre jobben. Det som var litt artig var at det her ble riktig når vi gjorde det med www, men ikke når vi gjorde det uten www. Og det er en liten nøtt som vi ikke skal avsløre før senere. Men det er en teknisk grunn til det. Jeg skal vise en gang til
Altså hvis du tar med www foran, så får du den CNAME-en, som er en CNAME for den, som igjen peker til de to IP-adressene. Hvis du tar uten www foran, så får du bare to IP-adresser direkte, som er noen helt andre forresten også. Det er en teknisk grunn til at det ikke kan være CNAME her. Det kan dere minne meg på litt når vi går gjennom omliggen eller noe sånt. Hvorfor var det her forskjellig? For det hadde jo vært en fordel at den der også lå bak et sånt nettverk av Content Delivery Networks servers. Ja. Skal vi ta DNS cache i full fart og vise at det fungerer? Hvis vi ser på omliggen, så har jeg altså lest det tipset her. Jeg har installert Daemon Tool Run. Den trenger vi. Og så har jeg lest den her og lastet ned den pakka og installert den akkurat sånn som vi gjorde med Easy Mailing List IDX. Og nå skal vi komme ned til å aktivere DNS cache. Og da er det rett og slett å se i læreboka på 8511 eller noe sånt. Det står et tips. Ja, her står det, ja. Her, i tipset så står det hvor du skal lese. Du finner oppskriften der, i 8511. Men vi skal klare å gjøre det her uten den. User add, minus s, bin, false. Hva betyr det her? Det betyr at du oppretter en bruker som ikke får lov til å logge inn. Altså, minus s forteller at skallet, eller kommandolinja til brukeren, skal være falskt, ikke eksisterende. GDNS log. Og en for DNS cache. Og så leser dere i boka at det finnes en kommando som heter DNS cache conf, og den tar en konto, en loggekonto, og så der hvor du skal lagre konfigurasjonen. Så det siste der må byttes ut med etc DNS cache. Så sånn, kontoen er, hvorfor det er en stor G der, det er bare for at læreboka bruker det, og jeg gjør det samme som læreboka. Jeg hadde droppet den store G-en. Etc DNS cache. Og siden denne skal bare kjøre lokalt, så trenger vi ikke oppgi noen IP-adresse, men du kunne også sagt fra hvilken IP-adresse den skulle lytte på. Så sjekker du hva som har blitt lagd her. Og her ser dere at her dukker opp de samme run-filene som vi hadde for Qmail. Hvis dere husker tilbake til det, så hadde vi noen run-filer. Vi hadde logging, og vi har litt forskjellige ting nedi her. Hvis du skal se hele greia, så kan du bruke find. Her står det IP-adressen vi lytter på. Siden vi ikke fylte ut my IP, så sier den lokalhost som standard. Og den der root servers, alfakrøll, det er IP-adressene til alle root-serverne. Så hvis vi åpner den, så får vi 13 linjer. Og dere ser at den jeg brukte i obliggen, den der var kanskje den første linja, var jeg så latt. Det var den første linja, ja. Men det er altså 12 andre å velge mellom hvis dere skulle ha lyst. Men den filen her, den følger altså med alle DNS-tjenere. De må ha den informasjonen, hvis ikke så kommer de ikke videre. Og de kan ikke laste den heller, for de vet jo ikke hvordan de skal klare å få tak i den, for de må gjøre et DNS-oppslag for å laste den ned. Så vi har altså kjørt DNS-cache-conf, og vi har fått konfigurasjonen vår i den mappa der. Og det ser omtrent sånn ut. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal få Daemon Tools til å bruke den her. Og det gjør du rett og slett ved å lenke den sånn at den dukker opp i ETC service-mappa. Og da trenger du, hvis du vil, så kan du gjenta navnet. Du kan skrive sånn som det der, men det går også bra å bare skrive sånn. Da vil den opprette den med det navnet selv nedi der. Det som er viktig med den kommandoen her, det er å huske på at i læreboka så sier de altså bare service, mens vi på Debian bruker etc service. Så alle steder i læreboka hvor det står skråstrekk service, så skal dere automatisk bytte det ut med skråstrekk etc service. Og det der har jeg skrevet i alle de her tipsfilene og så videre, men bare opps, opps. Så nå har jeg lenket den opp. Vi kan jo sjekke hva som ligger i services.
Der ligger jo allerede QML Send SMT på Verify, og akkurat den jeg lagde en lenke til nå. Det ligger altså en symbolsk lenke tilbake til ETC DNS Cache. Og så kan vi, hvis Daemon Tools fungerer sånn som det skal, så skal det innen et par sekunder ha startet opp DNS Cache. Og nå skal dere lære dere Daemon Tools. Så den har en kommando som heter svstat, som forteller, kjører denne greia eller? ETC service, og da må du bare ta mappenavnet. Åh, puh, den har nå kjørt i 36 sekunder, 40 sekunder, og så videre. For å ta opp og ned, altså for å starte og stoppe, så er det svcd for down. Sjekker vi status, da har den vært nede i 2 sekunder, 4 sekunder, bla bla bla. SVC opp. Da begynner den å kjøre igjen. Denne kommandoen QML Control, som dere brukte tidligere, den virker fortsatt hvis dere har lyst til å sjekke om QML kjører. Og QML har nå egentlig bare byttet ut det som heter Run It med Daemon Tools. Så nå kan jeg spørre... Unnskyld. Nå kan jeg spørre DNS Cache om et eller annet. Og husk på at det er da en mellomlagrende rekursiv navnetjener som går ut i verden og henter informasjon for oss. Og vi husker at den gikk på localhost. Hvis dere ikke kan den IP-adressen, så må dere pugge den nå. Det er alltid IP-adressen til din egen maskin. Hva skal vi spørre om? Jo da, vi kan spørre om db.no igjen. Og så trykker vi enter. Så vi spør altså DNS Cache, som er helt nystartet. Den vet ingenting, bortsett fra de 13 IP-adressene til rota. Og så gjør den akkurat det vi gjorde, faktisk. Den går og spør på toppen, og så spør den nedover. Bla, bla, bla. Og så tar det da 252 millisekunder. Og hvis du da skal laste inn en nettside, så tar det da et kvart sekund for hver ting du henter. Da tar det fort 10 sekunder å laste inn en nettside. Bare på å gjøre DNS-oppslag. Men hele poenget her er jo at den er en mellomlagrende navnetjener, så neste gang jeg spør, så skal det ta 1 millisekund. Faktisk 0 millisekund. For det var mindre, ja. Dere skjønner. Så hver gang jeg spør nå, så vil den bruke mellomlagrende helt til den tiden der har gått ut. Det der er antall sekunder, hvor lenge den husker det. 60 minutter ganger 60 sekunder er 3600, altså en time. Så neste gang jeg spør nå, så ser dere at den minker med 21 sekund. Når den der kommer ned til null, da vil den først spørre på nytt. Det der kalles time to live. Hvis time to live er veldig lang, så blir det utrolig effektivt. For da vil den lagre alt. Ulempen med det er at hvis da Dagblad endrer sin IP-adresse innenfor den timen at vi har mellomlagret det, så får ikke vi vite om det. Vi kommer til å bruke den gamle adressen helt til den tiden her har gått ut. Hvis jeg nå bruker digg uten å skrive alfakrøll 127.0001, så spør jeg fortsatt den gamle serveren. Så for å begynne å bruke DNS Cache, som jeg vil at dere skal gjøre og som står i oppleggen, så går dere inn i ETC Resolve Conf og endrer den. Og da lurer jeg på om vi kan kommentere ut med firkantaster. 127.0001. Da vil serveren din faktisk gå noen millisekunder raskere, for da spør du deg selv, i stedet for å spørre den serveren som står i et annet rekk nede i kjelleren. Ikke mye spart, men det her er selvfølgelig for å teste at det fungerer, så det skal dere også gjøre. Så hvis vi nå gjør en spørring nå, så vil vi se nederst her at det var vår lokale localhost som svarte, selv om vi ikke skrev noe alfakrøll der oppe. Og vi så at det gikk veldig fort. Hvis vi spør den der, for moro skyld, nå spør vi da den forrige, den som er høyskolen sin. Ja, det går akkurat like fort. Det er noen som husker det også. Siden den står i samme rom, så er det hastigheten i fiberkabelen er ganske rask. Så det går ganske bra. Nei, det får holde for nå. Men les læreboka, begynn på oppliggen. Dere kan gjøre mye allerede. Og så tar vi og ser på TinyDNS og Bind neste gang. Takk for i dag.